God morgen. God morgen, ja. What's up? Ja, da jeg fylt til bristepunktet av spenning I kroppen, for I dag skal jeg sykle Tindevegen. Her fra Øvre Årdal og til, vi skal vel, det vel Skjolden som dagens målpunkt. Så det blir spennende. Været helt fantastisk. 1340 meter opp. Ja. Her bomstasjonen, 1315 meter over havet. Ja, det moro? Things go better with Coca-Cola. Things go better with Coke. Nå kjører vi langs Hurrungane, og det soleitin rett frem. Thank you.
Her dronen oppe I dalen mellom Soleitind og Store Austabottind. Tindevegen fortsetter mot Turtagrø. Det stien til Soleitind. Store skandiastølstind, den den eneste jeg mangler for å ha de tre store I Norge. Romsdalssolen og stedtind. Den skal jeg ta neste sommer. Veien fra Turtagrø ned til Fortun. Nå det mål! Hva føler du nå, Trond? Nei, det var helt fantastisk. I know. Look at the scenery. Nå jeg syklet fra den ene fjorden til den andre. Nå vi Sognefjorden. Yeah.